Og her i studio ønsker vi velkommen til de to som skal svare for Høyre. Det er Kaci Kullmann Five, som er formann i Unge Høyre, og som står som nummer 7 på Akershus-lista. Og så er det partiformannen selv, Erling Norvik. Etter avtale med partiene skal vi nå først få en presentasjon av Høyre, slik som de to her i studio ser det. Vær så god, Høyre. Friske og arbeidsføre mennesker uten arbeid, finnes det noe mer meningsløst? Stengte skoleporter og bedriftsporter, kan det tenkes noen mer tragisk start for unge mennesker. For å markere at det er et overordnet mål for Høyre å forhindre slike tilstander, innledet vi vår valgkamp med å fastslå at den aller viktigste enkeltsak for oss er å kjempe for trygge arbeidsplasser. Den senere utvikling har bare bekreftet hvor nødvendig dette er. Sammen med partnerne våre har vi anvist hovedretningslinjene for en økonomisk politikk som blir mer nødvendig for hver dag som går, dersom vi skal makte å holde hjulene i gang og mestre arbeidslivets problemer også på lengre sikt. Oljeressursene gir oss økonomiske muligheter som ingen andre land i Vesteuropa har. Disse mulighetene må ikke forskusles, men bevisst anvendes til å kunne dempe den omkostningseksplosjon som har undergravet arbeidsplassene ved at norske varer er blitt så dyre at det er stadig vanskeligere å få dem solgt. Derfor arbeider Høyre for å dempe skatte- og avgiftspresset på arbeidsplassene og for en mer hensynsfull personbeskatning. Det skal lønne seg å jobbe, og vårt produksjonsliv må gi overskudd. Dette er ikke bare betingelsen for at vi kan oppnå virkelig trygg sysselsetting, men det er også hovedforutsetningen for at vi skal få råd til å løse de mange andre viktige oppgaver, de myke verdier som er merkesaker for Høyre. Å skape trygghet og trivsel for dem som har levd en stund, krever innsats over et bredt felt. Minstepensjonene må økes vesentlig. Men samtidig glemmer vi ikke andre nødvendige tiltak for at de eldre som ønsker det skal kunne bo trygt i eget hjem og motta skikkelig omsorg når de trenger det. Høyre kjemper for en god skole. Vi vet at vi er i pakt med det foreldre, elever og lærere mener når vi ber om arbeidsro i skolen. Det skal ikke bli slutt på reformene, men tempoet må ikke være så høyt at bare skrivebordsteoretikere kan følge med. Vi vil skape likestilling mellom menn og kvinner, og går inn for både holdningsendringer og praktiske reformer innen familie, arbeidsliv og i samfunnslivet. Høyre vil ikke presse folk inn i én spesiell arbeidsdeling. Det vi ønsker er valgfrihet. Og derfor er det nødvendig med et krafttak for å bedre barnefamilienes økonomi. Ikke minst for barnas skyld vil Høyre kjempe for et menneskelig miljø. Frisk luft, rent vann og en uberørt natur er umistelige verdier. Men det må innsats til. Det er i dag mulig å ta et krafttak mot forurensninger i naturen og mot dårlig arbeidsmiljø. Høyre vil fjerne kunstige stengsler mot slike tiltak, som for eksempel den meningsløse avgiften på miljøinvesteringer. I hverdagen er særlig boligmiljøet viktig. Boområder må skjermes mot støy og gjennomgangstrafikk. Og den enkelte må selv få bestemme over utformningen av sitt nærmiljø. Derfor legger vi vekt på at flest mulig skal få del i eiendomsretten. Bare personlig eie gir full trygghet og råderett. Et samfunn der flest mulig eier noe, er et samfunn med maktspredning og med trygghet. Dette er noen av de enkeltsaker som valget dreier seg om, og de er viktige nok. Men det som valget virkelig gjelder, er hovedretningslinjene for formingen av morgendagens, av fremtidens Norge. Du skal være med på å avgjøre om den sosialistiske utvikling skal videreføres. Med stadig større økonomisk og politisk makt og innflytelse for det offentlige, for politikerne og byråkratiet, eller om strømmen nå skal snus, slik at det igjen gir større spillerom
for initiativ og virketrang, og at det enkelte menneske, familien, den enkelte arbeidsplass, det nære miljø, skal få mer å si i egne saker. Det er den linjen Høyre står for. Ja, og det var Høyre om seg selv, og så over til spørsmålene. Den norske krona er i dag devaluert med 5% fordi den svenske regjeringen devaluerte med 10%. Talsmenn for den norske industrien har givet uttrykk for at vi burde ha skrevet den norske krona ned mer enn det som ble gjort. Deler Høyre det synet eller ikke? Det som er helt avgjørende i slike saker er at man tar hensyn både til konkurransesituasjonen for vårt produksjonsliv i videste forstand, men også til de priskonsekvenser som vil følge med graden av den devaluering som foretas. Efter vår oppfatning har man her funnet frem til et balansepunkt som vi kan akseptere. Men jeg vil gjerne legge til at det som er helt avgjørende, det er at den del av norsk næringsliv, de norske arbeidsplasser som virkelig blir alvorlig og hardt berørt av devalueringen, de må møtes med støttetiltak av forskjellig art. De støtter altså da regjeringens linje her, fremfor å støtte industrien slik som dere tradisjonelt gjør i Høyre? Det finnes ingen tradisjon for at vi er bundet til å støtte spesielle organisasjoners syn. Det som alltid skjer når Høyre tar standpunkt i slike saker, det er en helhetsvurdering. Og vi er her kommet til at den løsning som er valgt er akseptabel, men jeg understreker meget bestemt at jeg da forutsetter de støttetiltak som jeg har antydet. Deler Høyre den sterke kritikken som finansminister Per Kleppe har kommet mot den svenske regjeringen? Det er jo veldig ofte slik, også i politikken, som det for eksempel er hvis en skogbrann raser. De som har vist uforsiktighet og uansvarlighet, og som har fått skogen til å brenne, er sjelden de samme som får ansvaret for å slukke brannen og forhindre skadevirkningene. Er ikke det den svenske regjeringen nå gjør, å velte vanskene over på lønnstakerne? Kan dette fremstilles på noen annen måte? Det som den nuværende svenske regjering er blitt nødt til å gjøre, det er å prøve å få styrket svensk næringslivs konkurranseevne igjen, efter at regjeringen Palme i år efter år bar ved til det omkostningsbålet som til syvende og sist gjorde at produksjonen stagnerte og at mulighetene for å finne avsetning for svenske produkter ble stadig svakere. Og det er nettopp de samme problemene vi står overfor i norsk økonomi i dag. Og dette er grunnlaget for at Høyre og de to andre samarbeidspartiene har sett så alvorlig på den økonomiske situasjonen og på et meget tidlig tidspunkt har ønsket å rope et varsko om den situasjonen vi er i ferd med å kjøre oss opp i. Nå er det en høyremann som sitter og styrer i økonomidepartementet i Sverige. Han heter Gösta Bohman, og jeg går ut fra at dere har talt med han i den senere tid om denne saken. Forsøker dere nå å unnskylde denne borgerlige regjeringen som ikke har greid dette med inflasjon, som ikke har greid dette med arbeidsplassen, som ikke har greid dette her med utenriksøkonomien, fordi dere er redde for at dere skal få samme problemer her hvis det skulle bli en regjering? Vi forsøker ikke på noen måte å unnskylde, men vi forsøker å se realistisk på situasjonen. Og det er helt åpenbart at også den svenske regjering står overfor store problemer i tilknytning til den internasjonale krisetiden. Men samtidig er det helt klart at vi her ser effektene av den politikken som den sosialdemokratiske regjeringen i Sverige har ført gjennom lang, lang tid. Og det er ingen som kan tro at en borgerlig regjering på så kort tid som man har hatt en borgerlig regjering i Sverige kan klare å rette opp de skjevhetene man så klare tegn til allerede ved maktovertagelsen. Vil de altså ikke vedgå at det er de internasjonale konjunkturene som er helt avgjørende for økonomien til små land, og ikke om det sitter en sosialdemokratisk eller en ikke-sosialistisk regjering ved roret? Det vil alltid være en kombinasjon av internasjonale og nasjonale årsaker til den økonomiske situasjon et land kommer opp i. Det som er forholdet for vårt vedkommende,
er at vi i alle de år Arbeiderpartiet har hatt avgjørende innflytelse på den økonomiske politikk, på næringslivspolitikken, har levet efter den regel at man skulle tappe arbeidsplassene for reserver i de gode år, og på den måten gjorde man dem særdeles dårlig rustet til å kunne møte vanskelighetene når de kom. Men siden vi nå har hatt en avdeling hvor vi har trukket inn i bildet det som har skjedd i Sverige, så vil jeg benytte anledningen til å si at her har vi et utmerket eksempel å høste lærdom av, en lærdom som bør benyttes. Og det er at hvis man år efter år fører en økonomisk politikk som gjør at omkostningsnivået i næringslivet bare øker og øker, da kommer man til syvende og sist i den situasjonen at varene praktisk talt ikke er selgelige, og da er arbeidsplassene utrygge. Og for å få snudd på denne trenden som vi har også i Norge, er det at Høyre og de to partiene som vi samarbeider med vil gjøre vårt aller ytterste for å kunne dempe denne omkostningseksplosjonen og dermed bidra til at vi på sikt kan få sunnhet og reell trygghet bak arbeidsplassene våre. Sitter jeg altså her og lover de norske velgerne den samme resepten som den Gösta Bohman bruker i Sverige? Jeg sitter her og lover velgerne at vi skal gjøre alt vi kan for å forhindre at den politikk Arbeiderpartiet har ført, og som har lignet til de grader på den politikk som Olof Palme førte, og som er den egentlige årsak til det som har skjedd i Sverige, vi vil at den utviklingen skal stoppe i vårt land. Skal den stoppes, er det ikke tilstrekkelig, som Arbeiderpartiet gjør, å si at vi har en omkostningseksplosjon som undergraver arbeidsplassene. Men da må man også ta i bruk de virkemidler som er nødvendige for å kunne dempe denne utviklingen som åpenbart er en fare for arbeidsplassene. Og det er vi rede til å gjøre. Jeg vil gjerne få lov å legge til også at det er jo deler av denne resepten som åpenbart regjeringen allerede legger opp til i de lekkasjesaker vi har sett når det gjelder budsjettnotater. Men her ønsker regjeringen ikke å rykke fullt ut og si klart fra hva det egentlig er man vil bruke av tiltak. Dere vil vel antagelig da for sikkerhets skyld sørge for at ingen får noen høyere lønninger da. Det vil jo være det mest enkle man kunne tenke seg. Spørsmålet er jo hvorledes man ønsker at folk skal få mer i lønningsposen, få mer igjen for den innsatsen de gjør. Om man skal gjøre dette ved at progresjonsskatten dempes, ved at hele skattetrykket på den enkelte dempes, slik at det blir mer igjen av de lønnstilleggene man får, eller om vi må sette inn med store nominelle lønnstillegg, slik man har måttet gjøre under Arbeiderpartiregjeringen, hvor den enkelte i realiteten sitter igjen med veldig lite i lønningsposen når det kommer til stykket. Vi får gå over på skatten da. Høyre har lovet skattelette for private og næringslivet for i alt godt over 7 milliarder kroner. Mener de i Høyre virkelig at den økonomiske situasjonen er slik at en med ansvar kan gå ut med slike lovnader? Først vil jeg gjerne få spørre hvor man har disse tallene fra. Ja. Det er et spørsmål vi stiller oss i Høyre. Ja, det er ikke noe problem. De har vi via Finansdepartementet. Ja vel. Da kan vi også si at vi i tillegg til budsjettdebattene de fire siste årene fra Høyres side har lagt frem skattedempningsforslag som gjelder da både personbeskatningen og næringslivet, som til sammen i løpet av en fireårsperiode utgjør omtrentlig dette beløpet. Og vi har alle disse gangene vist til full dekning innenfor budsjettets ramme for hvorledes vi skal ta disse midlene. Ja, det pusser det at dere stadigvekk sier at dere har dekning for det, men hvorfor kommer dere ikke lenger frem med alternative statsbudsjetter? Det var dere flinkere til før i tiden. Hvorfor greier dere ikke det nå? Det er klart at det å legge frem et alternativt statsbudsjett forutsetter at man har en rekke eksperter i sin tjeneste, at man har en rekke mennesker som kan arbeide over et lengre tidsrom med et budsjett. Vi vet jo alle sammen hvor lang tid denne behandlingen tar innenfor departementene. Og det er helt åpenbart at opposisjonspartiene sitter med kortene som er gitt fra regjeringen. Man sitter altså om å flikke på et budsjettforslag som regjeringen er kommet med. Hvis man da sitter i regjeringsposisjon selv, så vil man ha langt, langt større muligheter til å styre disse tingene. Fremskrittspartiet, de greide å fremlegge et eget alternativt statsbudsjett, og de har fire representanter på Stortinget. Høyre har gått over det. La meg få si for ordens skyld at det ikke bare er et spørsmål om å legge frem et alternativt statsbudsjett,
men det er også et spørsmål om gjennomarbeidelsesgraden og kvaliteten på det. Det som Høyre alltid har gjort, det å legge frem et regnskap som viser balanse mellom de lettelsesforslag som vi fremmer og de konsekvenser vi tar på utgiftssiden. Og her vil jeg jo gjerne fremheve at vi for vår del betrakter det som langt vesentligere at man kan få dempe progresjonsskatten, at man kan dempe den skatten som hemmer ekstra innsats og som fremmer skattesnyteri. Det er langt viktigere å prioritere det enn for eksempel å bruke et milliardbeløp på at staten skal bli selger av bensin og olje. Vi får ta et par andre tall her da. Formueskatten, altså skatten på eget, skal ned med nærmere 700 millioner kroner etter programmet for Høyre. Personskatten kommer etter dette programmet til å koste staten om lag 2 milliarder kroner. Hvordan kan de forsvare å øke kjøpekraften så mye som dette innebærer i den situasjonen vi er? Nå vil jeg først be om at man behandler disse tallene som nå har vært referert med vesentlig større forsiktighet enn det som jeg har inntrykk av at programledelsen gjør i dette øyeblikk. Det som foreligger er et brev fra Finansdepartementet, opprinnelig som et svar på spørsmål Arbeiderpartiet har sendt. De tall som kommer frem i dette brevet om hva Høyres samlede skatte- og avgiftslettelser vil bety, så trekker man inn på temmelig løst grunnlag en del poster som man ikke selv virkelig går god for. Men de hovedpostene vi har gått inn for, som er å dempe progresjonen, gradvis å frita lavere og midlere inntekter for skatt til staten, og endelig å trappe ned investeringsavgiften, da kommer man til et beløp på vel 6 milliarder kroner. Men det er et program for en fireårsperiode, og det vil da bli årlige lettelsesbeløp på 1,5 til 2 milliarder kroner. Det ligger altså i den størrelsesorden som Høyre har foreslått lettelser hvert eneste år, og som vi også har anvist dekning for. Men så er det også veldig viktig å svare på det spørsmålet som Sørebø her hengte på. Og det var, hvis man nå er så interessert i å dempe forbruksveksten, hvordan kan man da driste seg til å gi skattelettelser? Jo, her er svaret veldig enkelt. Vi kombinerer våre forslag om en rimeligere personbeskatning med særdeles gunstige tilbud til folk flest om å kunne spare og spare virkelig lønnsomt. Har du noen garanti for at folk virkelig vil spare og ikke bruke pengene med en gang? Det finnes ikke garantier for sånt, men vi har de aller beste eksempler som tenkes kan i den skattefrie spareordning som vi i sin tid hadde, og som hundretusener av mennesker gjorde bruk av. Det som imidlertid skjedde, var at denne ordningen ble avskaffet. Er det noen bedre, nå vil vi stille dette spørsmålet. Er det noen bedre måte å stanse prisøken på enn å dra inn kjøpekraft? Det høres faktisk slik ut at du mener det er bedre måte. Det er helt riktig at vi skal dra inn kjøpekraft, men det går et prinsipielt skille mellom Høyres politikk og en sosialistisk politikk på dette området. Det som for oss er avgjørende, er at den enkelte skal få lov til å forbli eier av en større del av sin inntekt, mens den sosialistiske politikk går ut på at man skal trekke inn stadig mer til statskassa. Dermed står du overfor et helt vesentlig problem, som også følger en prinsipielle skillelinjer. Og det blir at sosialistisk politikk betyr en samling av stadig større eiendom og kapital på det offentliges hender, mens vi ønsker at stadig flere mennesker skal få lov til
og eie stadig mer. Har de snakket med de to andre partiformennene om akkurat skattespørsmål i disse kaffepraten som de har hatt nå foran valget? Og har de løftet om at de vil være med på dette de nå sitter og lover ut? Vi har jo klare forpliktelser i fellesinnstillingen, også når det gjelder skattespørsmålene. Og det er ingen tvil om at de borgerlige partiene her står på en felles holdning til at det skal lønne seg å jobbe, og at det er det som er hovedgrunnlaget for den skattepolitikken vi ønsker å føre i fellesskap. Tidligere har vi jo eksempler på at for eksempel Kristelig Folkeparti jo har støttet regjeringen i progresjonsskalaene, mens Høyre da har hatt noe annet, og det skulle ikke forundre meg om det blir vanskelig å få til. Det er en helt annen sak, fordi at Kristelig Folkeparti i den situasjonen har sittet som opposisjonsparti, og det ville vel nesten være rart hvis et opposisjonsparti ikke skulle benytte anledningen til å spille sine kort av og til sammen med regjeringen for å få gjennomført i hvert fall noen av sine saker, selv om man sitter i opposisjon. Så her vil det være en fundamentalt forskjellig utgangspunkt når man sitter i en borgerlig samarbeidsregjering og som opposisjonsparti i tinget. Så da vil for eksempel Høyre stå hardt på sin skattepolitikk og vente å få det igjennom, mens da Kristelig Folkeparti for eksempel får igjennom sitt abortsyn, som de jo stort sett er uenige med Kristelig Folkeparti i Kaci Kullmann-Five. Jeg skal ikke her gjøre noe forsøk på å avskjære at abortsaken kommer inn, den hører absolutt hjemme også i dette programmet. Men jeg vil bare få lov til å arrestere akkurat den problemstillingen som Krog her prøvde seg på. Det som er helt åpenbart, det er at vi vil arbeide for, med den styrke som velgerne gir oss, at våre synspunkter på en mer hensynsfull beskatning som kan være innsatsfremmende og som kan medvirke at skapertrang utløses. Og det som jo her er realiteten, det er det som Kaci Five så klart har understreket, at hvis man gjennomgår fellesinnstillingen, så vil man se at nettopp disse tre hovedpunktene når det gjelder beskatningen, den står man enig om. I den innleggingen som de hadde her i dag, fikk vi vite at minstepensjonene må økes vesentlig. Men det er ikke lenge siden Jo Benkow karakteriserte utspillet fra Leon Bodd og det nye Folkepartiet som munnsvær. Hva er skillnaden på det Høyre lover her og det nye Folkepartiet lover? Det Høyre vil arbeide for er en gradvis hevning av de trygdedes levestandard. Men det må være helt klart at de eldre utgjør en ganske variert gruppe. Det er over en halv million mennesker i vårt land som tilhører denne gruppen, og det er åpenbart at det her er store variasjoner også i de økonomiske kårene. Men samtidig er vi klar over at minst halvparten innen denne gruppen har en meget svak økonomi. Og det er noe vi helt klart forplikter oss til å gjøre noe med. Vil de tallfeste det? Men samtidig ønsker vi i første rekke å sette søkelyset på det psykiske helsevernet, på åndssvakeomsorgen og ikke minst de livsvarige uføretrygdede som står i en særdeles svak posisjon. Det er klart det er vanskelig å sette svake grupper opp mot hverandre, men også innenfor trygdebudsjettene er man nødt til å si hvem man ønsker å sette i første rekke, og de livsvarige uføretrygdede føler vi her har en spesiell oppgave for Høyre å ta vare på. Kan vi ikke få et tal for dette? Nei, det kan dere ikke få, og det tror jeg ikke Høyre kommer til å komme ut med i valgkampen heller. Vi er nødt til selvfølgelig å se dette i en total budsjettsammenheng, og få våre budsjetter til å gå opp slik vi alltid har ønsket og gått inn for at de skal gjøre. Så når andre tallfester dette, er det munnsvær når de sier at minstepensjonen skal økes vesentlig, så det er prinsipielt noe helt annet. Er det slik? Vi har aldri som parti gitt uttrykk for at det munnsvær om andre tallfester hva de ønsker at minstepensjonene skal øke med. Men det som vi har understreket, det er at den siste gruppa av mennesker som vi vil ta sjansen på å prøve å skape falske forhåpninger hos, det er nettopp gruppen våre eldre. Og det løftet som vi har gitt, det er at når vi nå legger oss på en moderasjonslinje, når det gjelder både velstandsvekst og forbruksvekst generelt i samfunnet, så er en av grunnene til det at vi ønsker å prioritere minstepensjonistene vesentlig sterkere
enn det som hittil har skjedd. Og det er veldig viktig å få med her at pensjonen selvfølgelig bare er en del av bildet. Det er jo en rekke tilfeller at det faktisk hjelper lite egentlig å ha penger hvis det ikke står et sosialt hjelpeapparat berett til å komme inn med hjemmehjelpsordning, med vaktmesterpatruljer, rengjøringspatruljer og for eksempel økonomisk støtte til telefon. Dette er tiltak som vi vet at en rekke eldre setter stor pris på, og vi mener at det også er ting som må gå hånd i hånd med en økning av minstepensjonen, at disse to tingene ikke står i motstrid til hverandre. Vel, vi får gå videre her. Tal får vi altså ikke, det slår vi bare fast, og så tar vi vel et nytt tema. Kanskje vi skal ta dette med den kristne formålsparagrafen. Høyre har gått stekt imot det som blir kallet formynderstaten. Nå var Høyre i Oslo med på å trumfe gjennom en kristen formålsparagraf for barnehagene i Oslo. Det var bare ei røyst overvekt. Er ikke dette den sterkeste form for formynderi? Jeg kan ikke skjønne at det skal være uttrykk for formynderi. At partier går inn for at det samme verdigrunnlag som gjelder for vårt skoleverk for øvrig, skal gjelde også for våre barnehaver. Vel, mener da Høyre at det skal drives kristendomsundervisning i barnehagene? Selvfølgelig ikke. Ja, skal denne paragrafen da bare være til pynt? Hva skal den være til? Nei. Hvis den ikke skal få en praktisk konsekvens? Det er klart den har en praktisk konsekvens, slik som den har det også i grunnskolen, for hele holdningen i alt det budskap som gis i det hele tatt i den såkalte undervisningen, som vi jo også har noe av i barnehavene. Men vi ønsker ikke at dette skal være en forkynnelse i barnehavene, det er helt klart. Vi finner det derimot naturlig at man også i barnehavene baserer seg på hele den verdiforankring vi har i vårt samfunn på en rekke andre områder. Nå viser det seg at 60% av foreldrene er imot dette synet som dere gir uttrykk for. Men likevel så trumfer dere igjennom en slik vedtak her i Oslo for eksempel. Jeg tror for det første at det er veldig mye misforståelser ute og går i dette tilfellet. At foreldre nettopp sitter inne med den oppfatning dere her har gitt uttrykk for, at det her er snakk om forkynnelse i barnehaven, som vi da klart mener at det ikke er. På den annen side må man jo også tillegge enkelte andre tall vekt, nemlig det at for eksempel over 90% av foreldrene velger å døpe sine barn, og på den måten forplikter seg til at barna nettopp skal gis en oppdragelse på grunnlag av disse verdier. Nå vil jeg gjerne vite hva den praktiske konsekvensen av den kristne formålsparagrafen skal være. Skal den bare stå der til pynt, eller hva skal den i praksis føre til? Den skal prege hele holdningen, hele miljøet, hele atmosfæren i barnehagen. Alt som må det bli tale om i forkynning. Hvordan skal dette ellers kunne prege det som skjer i barnehagene? Fortell meg nå dette i praksis. Det er ikke snakk om å forkynne i det hele tatt, men det er snakk om å ha en atmosfære i barnehavene som bygger på så vesentlige sider i det kristne kulturgrunnlaget som nestekjærlighet, medmenneskelighet, toleranse. Men jeg vil gjerne understreke at når man henviser til en meningsmåling hvor det viser seg at 60% av foreldrene skal ha sagt at de ikke ønsker en slik verdinormering, et slikt verdigrunnlag i barnehavene, så er det åpenbart en hovedgrunn at man på en eller annen måte har fått det inntrykk at det skal drives ordinær religionsundervisning. Og jeg må jo bare beklage at det ikke bare er foreldre som lever i den misforståelse. Men jeg har jo nettopp sett at fremtredende representanter på Stortinget, Otto Hauglin, bruker som et eksempel at i skolen, der har man anledning til å bli fritatt for religionsundervisning. Det har man derimot ikke i barnehavene. Men det er jo ikke dette som overhovedet er spørsmålet, for i barnehavene skal det ikke være religionsundervisning i realitet. Et siste spørsmål på dette. Det må kort og godt være alle disse tingene som de rekna opp som skulle prege arbeidet i barnehagene. Vil ikke det kunne prege arbeidet i barnehagene også uten en kristen formålsparagraf, men verdinøytral paragraf? Fortell meg hva som er skillnaden på dette.
Nei, vi mener at man ikke har noen forsikring om at dette kommer til å prege oppdragelsen i barnehavene hvis man ikke har slått dette fast i lovsform. Og den forsikringen synes vi at foreldrene til de barna som sendes i barnehaver har krav på, og vi synes også at de ansatte har krav på denne rettledningen når det gjelder sitt arbeide. Kunne det også være interessant å spørre hvilke overgrep barn er utsatt for i norsk skole i dag, en norsk skole som bygger på dette verdigrunnlaget. Finns det eksempler på slike overgrep? Ja, de vet vel ikke at vi skal svare på det her. Jeg har en liten samtale med seerne om dette spørsmålet. Ja. Vi får over til aborten da, den venter dere vel på, men vi får vel da for det første slå det klart fast at dere to som sitter her har forskjellig syn på dette spørsmålet. Er det en dyptgående kløving i Høyre på spørsmålet om selvbestemt abort? Partiets landsmøte har jo helt klart gitt uttrykk for at man her står på ett syn, nemlig at man ønsker å gjenta sitt forslag fra 1975, som går da i mer retning av den loven vi hadde tidligere. Men vi hadde et stemmetall på landsmøtet som var 51 stemmer mot denne formuleringen, og det var vel 200 for, så vidt jeg husker. Og det er klart at vi da er noen innenfor partiet som står på det synet jeg har, nemlig et ønske om selvbestemt abort. Det er som det sensasjonelle skulle skje, at Høyre får 7 mandater i Akershus, og de kommer inn på Stortinget, så vil de altså støtte forslaget fra en eventuell Arbeiderparti-regjering om innføring av selvbestemt abort. Da vil jeg stemme for selvbestemt abort, ja. Ja. Uansett hvor forslaget kommer fra. Og de er jo ikke alene om dette, for det kommer jo inn også i hvert fall andre stortingsrepresentanter. Han fra Høyre, for eksempel, da, i Hedmark, vil jo stemme for. Da vil jeg få spørre om han har klare formuleringer på det. Jeg har ikke vært kjent med det tidligere, i hvert fall. Jeg tror at jeg må få noe klarere presisert det spørsmålet. Det ble sagt han... Er det ikke korrekt at vedkommende som står som første representant for Høyre i Hedmark er klart for selvbestemt abort og vil stemme for et slikt forslag dersom det kommer opp i Stortinget? Det som er klart i denne saken, og som det gjør meg litt leit å måtte minne Lars Jakob Krog om, er at han i sin reportasje fra Høyres landsmøte kom i skade for å si at vår førstemann fra Hedmark kom til å stemme for selvbestemt abort. Efter at dette var sagt i fjernsynet, rykket vår første kandidat ut og ga beskjed om at dette var en fullstendig misforståelse. Han sto på partiets program. Så jeg benytter anledningen hertil da å understreke på ny det som kandidaten selv måtte gjøre oppmerksom på efter at han forrige gang ble tillagt synspunkter han ikke har. Han står på Høyres program. Og jeg vil samtidig benytte anledningen til å si at det ikke er noen som står på valgbar plass. Ja, jeg vet ikke hvor stor Høyre stortingsgruppe skulle måtte bli før vi ville få inn flere representanter enn Kasi, som har reservert seg og som vil stemme for selvbestemt abort. Vel, vi har i alle fall ikke sett noe dementi på at Jo Benkow, som er nestformann i Høyre, har sagt at han står i sterk motstrid til Kristelig Folkepartis abortsyn. Og det må vel da innebære i alle fall, det kan vi vel få slått klart fast, at Kristelig Folkeparti ikke vil få sitt syn igjennom i en regjering der Høyre er med. Det vi kan slå fast er at hvis det blir et flertall på Stortinget for de tre partier som har tatt mål av seg til å vinne sammen og til å danne regjering sammen, vil det være et flertall for en endring av den nye gjeldende abortlov i en retning som Kristelig Folkepartis Kåre Kristiansen har sagt er en akseptabel retning. Er hele Høyre-gruppa i tilfelle bunden til å være med på dette? En Høyre-gruppe er aldri bundet utover den binding som den enkelte representant har pålagt seg selv. Det som er vår faste praksis i slike saker er at de som ikke er enige i en programformulering og som føler så sterkt imot, de har full anledning til å reservere seg. Det eneste vi da forlanger er at vedkommende representant gjør dette helt klart for velgerne, slik at ikke hun eller han velges inn på falske premisser. Det vi kan konkludere med her er altså at selv om Høyre da til synlatende og Kristelig Folkeparti har noe forskjellig syn i abortsaken, så vil det komme en ny lov som blir mer restriktiv, men den vil gå mer i retning av det Høyre står for, sammen med Senterpartiet, enn det Kristelig Folkeparti står for.
Jeg kan her ikke gi uttrykk for annet enn den holdning vi kommer til å innta i dette spørsmål, og det vil være en holdning som vi stod sammen med Senterpartiet, DNF og Venstre om, da vi forrige gang hadde denne saken oppe til behandling i Stortinget. Men det som her er det essensielle, og som også ble klart understreket av Kristelig Folkepartis svarere i tilsvarende program for noen dager siden, det er at vi står sammen i det syn at vi vil ha en lov hvor det ufødte liv er sikret vern. Det betyr at i denne saken så er i hvert fall Høyre og Kristelig Folkeparti noe uenige, men det vil komme en ny lov så vidt vi forstår. Nå er det vel også noe uenige, for eksempel i edruskapspolitikken. Lars Korvald, Kristelig Folkepartis formann, sier at den borgerlige regjering vil trolig innføre statlig ølmonopol. Vil dere være med på det også i Høyre? Nei, det har vi en helt klar formulering i vårt program om at vi ikke ønsker å være med på. Og den programformuleringen kommer vi da selvfølgelig til å stemme for og arbeide for så langt som overhodet mulig. I et radioprogram nylig, Erling Norvik, så er det blitt sitert som om de går inn for lavere polpriser. Synes det er fin nedrustningspolitikk som Kristelig Folkeparti og de har snakket om? Jeg understreket nok i det radioprogrammet at det ikke ville være aktuell politikk å gå inn for lavere polpriser, lavere brennevinspriser. Men det som jeg sa, og som jeg sa som et hjertesukk, det var at jeg virkelig skulle ønske at man kunne finne frem til en ordning hvor enkelte av de virkelig gode merkene, de som står høyt oppe i hyllene, kunne bli satt ned litt grann i pris, slik at de mennesker som er meget måteholdende, men som på grunn av pengepungens innhold alltid er nødt til å velge i laveste hylle, for en gang skyld kunne få lov til å kjøpe en flaske med noe bedre innhold. Det var et hjertesukk. Vel, vi får se om de får Kristelig Folkeparti med på det også. I programmet for Høyre heter det at spørsmålet om forbud mot reklame for tobakk og alkohol må vurderes. Innebærer dette at Høyre kan tenke seg å innføre slik reklame på nytt? Det vi ønsker er å se på noen av de utslagene disse to forbudene har fått i praktiske liv. Vi kan vel si at man her har gått noe langt i detaljregulering på enkelte områder. Det som hele tiden har vært Høyres syn i disse to sakene, er at vi har ønsket å forhindre en, la oss kalle det spekulativ reklame, som klart oppfordrer blant annet unge mennesker til å bruke alkohol for å bli mer med i miljøet. Og det er vel i særdeleshet i ungdomsmiljøer at dette representerer et usedvanlig stort problem, og et problem som vi fra Høyres side er svært opptatt av å ta alvorlig og gjøre noe med. Får jeg lov til her å si at når det gjelder restriksjoner på alkoholomsetning, det være monopoltanker, reklameforbud og hva det enn måtte være, så har Høyre vært med på en del restriksjoner som vi selv mener har vært av en slik karakter at de har bidratt til å forhindre misbruk av alkohol. Men det som er vår holdning, og som er grunnen til at vi ikke vil gå inn for et ølmonopol, det er at vi, efter vår beste overbevisning, ikke kan se at det vil føre til redusert forbruk av alkohol. Det vil ikke redusere misbruket. Men det finnes et alternativ, og jeg synes det er riktig at man her skal trekke frem det som er årsakene til at vi har fått et ungdomsfylleri som slett ikke er bra. Og her tror jeg vi støter på problemer som manglende tilpassning i skolemiljøet, manglende muligheter for arbeid for unge mennesker, ikke tilstrekkelig tilbud til en aktiv, positiv fritidsbeskjeftigelse. Og jeg må si at jeg er overbevist om at vi yter et langt, langt større bidrag også til å redusere ungdomsfyll og øldrikkingen blant unge mennesker ved de forslag vi har fremmet for å gjøre for eksempel idrettsbevegelsen bedre økonomisk i stand til å engasjere stadig flere unge mennesker i den enn hva vi ville gjøre om vi gikk inn for et ølmonopol eller hva det enn måtte være. De snakket vel godt for felleslista med Kristelig Folkeparti i Nord-Trøndelag i dette innlegget deres, kan jeg tenke meg. Jeg snakket
Godt håper jeg for ungdommen, og jeg håper at det som jeg her sa kan vinne oppslutning i stadig større grupper, både innenfor og utenfor politikken. For jeg er overbevist om at kombinasjonen av sunn og riktig informasjon og tilbud til unge mennesker om å aktivisere seg i positiv fritidsbeskjeftigelse er noe av det aller, aller beste for å trekke dem bort fra en meningsløs lediggang som ofte fører med seg overdrevet forbruk av alkohol. En hjertesak for Høyre ser ut til å være revidering av konsesjonsloven. Dette setter Senterpartiet seg spesielt imot, så vidt vi forstår. Hvordan har dere tenkt å løse det i regjeringssituasjonen? Det som er Høyres utgangspunkt i konsesjonsloven er at vi også her ønsker å fjerne en del av de meget negative utslagene vi har sett i praksis. Høyre gikk under behandlingen av konsesjonsloven blant annet innfor at rettmessige arvinger til gård og grunn ikke skulle kunne nektes konsesjon, selv om disse for eksempel i en periode ikke kan bo på gården og drive denne. Men det er helt klart at Høyre også innenfor dette har gått inn for at annen form for jordbruksarealer skal underlegges full konsesjonsplikt. Spørsmålet var, hvordan har dere tenkt å få til en endring av konsesjonsloven sammen med Senterpartiet, som overhodet ikke vil høre noe om dette? Jo, jeg tror nok at Senterpartiet også er villig til å høre noe om dette når man har sett hvorledes loven i dag fungerer i praksis, og ikke minst hvorledes den praktiseres fra byråkratiets side, fordi at dette i særlig grad er et eksempel på en fullmaktslov som vi ser flere og flere av fra Arbeiderpartiets side. Og disse jenkinger i praksis, de har jeg stor tro på at vi skal kunne komme til enighet om. Vi får ta enda en sak om den nye planleggingsloven som det er Erling Nordvik. Jeg har kritisert med sterke ord. Senterpartimann Per N. Hagen i Hedmark sier at han er sterkt usamlig i den vurderingen de har gitt uttrykk for. Han sier at det er utenfor virkelighetens verden. Skjønner ikke Senterpartifolk som Per N. Hagen alvoret? Jeg skal ikke uttale meg om hvilken evne og vilje Per N. Hagen i denne saken har hatt til å forstå eller til å innse alvoret i det jeg har sagt om planleggingsloven. Men jeg kan jo få lov til å understreke at den tidligere miljøvernminister som kom fra Senterpartiet, nemlig Helga Gitmark, har gitt klart uttrykk for at hun ikke vil kunne akseptere det forslag til planleggingslov som nå foreligger, for det første på grunn av den speilvending som der foretas, for det andre fordi den gir byråkratiet langt, langt større makt, og for det tredje fordi den griper alt for sterkt inn i det enkelte menneskes rettigheter. Og når man nå først bringer utkastet til planleggingslov på bane, så må jo jeg få nå til å minne om at det som står i dette utkastet, det som hele denne loven bygger på, det er kort og godt at nå skal alt være forbudt, med mindre det står i loven at det er uttrykkelig tillatt. Det er en helt ny måte å lave lover på. Er de lei dem for at Senterpartiet ikke vil gå inn for at de skal bli statsminister, Erling Nordvik? Jeg skal gjerne snakke litt med statsminister efterpå, hvis jeg bare får konkludere med at når det gjelder planleggingsloven, som efter min oppfatning kanskje er det aller alvorligste angrep på eiendoms- og råderetten, som kanskje er et av de aller alvorligste nye fremstøt for å samle mer makt på det offentliges hender og gjøre den lille mann virkelig liten, så er det en sak som avgjøres direkte i valget, fordi denne saken skal behandles av det kommende storting. Kan de nå før dette programmet er slutt svare på det siste spørsmålet vi stilte? Er de leidig for at Senterpartiet har sagt tvert nei til at de eller en annen høyremann skal kunne bli statsminister? Jeg er oppriktig talt ikke personlig engasjert i hva Senterpartiet måtte si eller ikke si om mine utsikter til å bli statsminister. Det som jeg derimot setter meget stor pris på, det er at det nå er allmenn enighet om at spørsmålene
om regjeringsposisjonene de skal avgjøres efter valget, og jeg synes det er det all grunn til å minne om de kloke ord som kom fra Kristelig Folkeparti i programmet for noen få dager siden, hvor det ble sagt at selvfølgelig er Høyre i bildet når det gjelder alle posisjoner i regjeringen. Og jeg vil legge til at jo sterkere Høyre går ut av valget, jo klarere vil vi selvfølgelig være i bildet for enhver posisjon. Og det som bør være en sluttstrek når det gjelder dette spørsmålet, det er at en gang hvert fjerde år er det at velgerne virkelig har innflytelse. Det er da velgerne kan bestemme, i motsetning til ellers i året, hvor det vil være partikontorer, partiledelse, storting og regjering. Og vi kan da ikke gå hen og be velgerne om politiske råd, hvis vi ikke alle sammen er innstillt på at de råd og de ønsker som fremkommer i valget, også skal tas hensyn til når valget er over. Tida vår er ute. Takk for nå.